til din hest? Nei, hest med... Folk er noe jeg legger benke til. Ja. Det er bare sånn... Det er litt sånn. Hei og velkommen tilbake til kanalen. Da er vi av gårde igjen. Denne gangen så er vi i Østmarka med Packraft. Overnatting. Hengekøye, telt. Ja, diverse. Vi har gått inn fra parkeringen på Låsby. Så nå driver vi og setter opp Packrafter og holder på, men... Det er mye folk, det er mye kanor og mye forskjellig, så vi må bare komme oss innover og litt av gårde, så skal jeg fortelle dere litt om hvor vi er og hva vi driver med. På tur! Rett frem der, så har vi demningen. Da kommer vi over til fløyta, så da må vi inn på høyre siden der, og så er det 50 meter. Handling i kø, ja. Da er vi på vann 2, fløyta. Det var ikke bare å bære over. Vi har litt liten sekk til litt stor kartverk. Så det ble veldig rart tyngdepunkt. Men jo da, den er noe med. Det var en lille demning, det er 50 meter bæring bare. Så da skal vi padle litt rundt på fløyta før vi tar neste vann. Motvinn i dag. Vi har vært rundt alle den øya. Vi ser. Det begynner å bli litt mindre folk. Det er bra. Vi har sett mye kanor og pakkerhånd i dag. Så vi kan godt få litt mindre av de. Men vi prøver oss. Vi skal ha et par vann til i dag før vi gir oss. Det er folk på hver eneste lille plass. Det var det fisk som hoppa. Det var litt mindre vind helt inntil i rand. Det var litt deilig. Ja. Ja,
Sånn, da, vi kommer jo oss inn til Røyrevannhytta. Tror jeg den heter. Men da kommer vi jo til Tømmerena som går opp til Nordre Kroklån. Så vi må finne et eller annet sted bortover her langs høyre side, som vi skal ha ut av båten. Etter hytta, jo nærmere jo mindre bæring, så vi får bare se om vi finner. Så skal vi opp på en bratt bakke, og så vi på Nordre Kroklånet. Og etter det så kommer det Nordre, Midtre og Søndre, og en av de vannene blir det camp på. Det er tanken. Baktog! Var det ja? Nei! Nå skal vi bare opp den bakken. Vi skal opp den bakken. Nå skal vi se der. Nå er vi her. Vi er opp dit. Ja, og da er vi på disse. Da er vi på Nordre, og så er vi på den, og så er det Midtre, og så er det Søndre. Oi! Så disse vannene her er det i hvert fall ikke fortere. Men vi, når vi kommer opp her nå, 30 meter stigning, så er det bare å se hva vi finner. Tømmerrenna! Hadde du tørt å kjøre ned, ja? Hadde du gjort det? Nei. Det er høl på midten her, da. Jeg hadde gjort det hvis jeg hadde vært fiksig. Ja, det er enig. Da er vi på Nordre Krokvann. Pass på, her ser det litt mindre plass ut. Og veldig grunt. Er det grunt også? Ja. Kult da. Kult da. Jeg passer på at vi ikke løler noe på siden. Ja, dette går bra. Stærlandstein. Stærlandstein. Og nå blir det veldig grønt. Gå, gå, fint. Det gikk fint. Det er ganske grønt. Der borte er den distansen man ser ut på. Det går veldig fint. Her er det klarere vann. Thank you.
bakover på leken. Har du den først, eller skal jeg ta den, Mathia? Skal den bare inn i det første hullet? Skal den inn i det første hullet? Og så skal den innerst. Innerst, det står sånn. Innerst, det der. Sånn. Innerst. Og så er det klipsa. Ja, det er. Skal vi ha åpningen sånn? Det prøver vi. Ja. Jeg har litt i den nedre, står jeg. Langt du kan ut mot ikke så langt, for det her var en stein, men dit eventuelt går det. Søkt da! Kanskje har du søkt dit? Det var en stein der, men det gikk ikke så langt ut dit. Nei. Så da har vi åpningen her sånn. Hva sa du? Kjempedeilig! Jo da, det er deilig! Ikke litt kaldt? Nei! Ikke litt kaldt? Jo! Nei, det er ikke kaldt! Nei, det er ikke kaldt! Det er kaldt! Da er vi fremme. Vi har kommet til Søndre Krok. Det smaker litt... Kroka? Parmesan. Søndre Krokvann. Hva er det? Ost? Så hadde vi glemt gassen til brenneren. Så da måtte vi ut og preppe litt ved. Men vi fikk bada litt. Og så har vi satt opp telt. Jeg skal ha hengekøy bak i der. Så nå er det... Det slår ikke feil. Så begynner vi på burger. Det trenger vi nå. En dag med padling. Fiskeburger var det? Fiskeburger. Lofoten fiskeburger. Alright. Da måtte vi ty til ved da. Fikk preppa en del. Takket være meg. Ja. Ikke en del. Badet vi gjort. Ja. Det var ganske fint her altså. Dette vannet er sånn sikksakk. Løsning. Og så går det ned igjen bak der, og så går det opp igjen. Så fint. Burger to ganger løftet den først. Fiskeburgeren er klar, men den var veldig god. Fiskeburger på fredag? På jobb, ja. Agurk og tomat fra drivhuset, osteskive og tyttebær herfra, fiskeburger og brød. Ketchup. Det var bra. Det var godt. Eller hva, Matteo? Alt er bra ute. Jeg vil, men jeg får ikke til. Hva er det du vil da? Ta bildet av det som er i treet her. Hva er det i det treet da? Kvae. Som snart er på nesa.
Ja. Det er masse spindelvev. Det var det eneste jeg så, så kanskje det var mye. Men nå ser ikke jeg hvordan den ble, om spindelvevet ble med, eller om det ble uklart. Perfekt, akkurat som jeg vil ha faktisk. Bra. Er spindelvevet uklart? Faktisk godt å få lagt seg. Ja, hva er det? Det er musikk et eller annet sted som blir dunk, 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 dunk. Jeg hørte det. Jeg skulle akkurat si det. Ja. Da har vi valgt å bruke innertelt uten yttertelt. Så det er mygg, og det er åpen dør. Ja, det her er fels. Det er jo begynt film. Så da er vi klare til å legge oss. Alle tre. Neida, det blir bok og det blir film. Han på nå. Sånn ja. Bok og film. Og så ses vi til kaffe i morgen. God natt! God natt! God natt!
folkens. Da er det kaffetid. Det har egentlig vært greit. Det er veldig stille. Vi hørte noe musikk i bakgrunnen i går. Så har det vært litt yr i lufta. Men ellers så har vi sovet med åpen duk og ja, litt sånn litt regner opp i vare på dynene våre på morgenen, men alt er litt sånn rått. Men nå skal jeg nyte kaffen. Så skal vi begynne på å steke noe brød til frokost. Og så har vi ja, et par timer til, så er vi hjemme igjen, tenker jeg. Jeg har aldri vært inne på denne på skiet. Har du ikke den? Nei. Må gjerne gjøre det, altså. Det er sikkert du hadde lyst. Nystekte rundstykker. Dish. Deilig da. Smør. Olje på steg. Den er noe god, da. Veldig lurt. Den er god. Det er bra. Hvordan er sekken min? Litt foran.
så er det en litt full. Da har vi pakket camp. Må ha mer vann enn det, ja. Vi har pakket camp. Ferdig. Fått med oss alt seppel. Vi skal slukke bål. Så har vi fylt alle båtene. Byttet en ventil som var gående. Så ja, da, kort på 12 er den blitt. Så da padler vi straks videre når vi har fått slukket bålet helt. Du kan bare lytte bakover med den. Der har vi odden vi forlot. Skal vi nedover. Her skimter vi noe vann gjennom der. Denne stien finner vi ikke. Så den stien som går... Det er ikke noe sti. Det er bare å... Vi er liksom på den nå. Vi er liksom på den. Vi har dratt båtene rett til oss. Det er ugreit. Men vi går ned til grinneren, og så padler vi bare tvers over for å slippe å stuke opp i skreven. Men vi ser i hvert fall vann da. Da er vi snart ferdig. Med første. Da har vi padlet tvers over grinneren på toppen, så kommer vi over til skiløypene og den lille hytta, så da går vi rett over til Nordbysjøen. Da er vi slitne! Da kommer vi til Mortjern, nå gikk jo padlengen, jeg bare blir med vinden. Vi skal bare halvveis da, så det er ikke så veldig langt, men vi kommer land der borte. Skiløypa kommer igjennom fra grinneren, og så skal vi rett i land her borte. Sånn. Og så skal vi gå over da til Nordbysjøen. Ny sti. Vi må bare ikke skli forbi. Nå er vi slitne. Fikk vi litt snacks. Det var lurt. Kan hende vi burde ta lunsjen nå snart. Jep, jep. Vi prøver litt til. Nå er vi ferdig. Nå skal vi venstre. Bortover. Og vi skal til venstre, ikke over dit. Nei, vi skal helt igjen på venstre. Går? Ja. Når vi kommer bort hit der, så kan vi bare slappe av og kose. Du sitter bombast. Ja. Kan han jo klare å lure osten, da. Hva skjedde med leverposen da? Altså, var det katten i leverposen? Ja. Da ble det lunsj, hvertfall, på Nordbysjøen. Ja. Hva er det? Det er bare noen sti og båplasser og... Ja. Folk er nok... Ikke første gangen det er folk her. Nei. Det er iskaldt. Det er ikke iskaldt, det er iskaldt. Du må ikke si at det er iskaldt når du sitter i ulkegrenser i august. Det går ikke an.
fine å se. Det var mange. Da er vi nede på Myrdammen. Siste vannet skal vi bare padle bort til parkeringen. Så er det ferdig. Ikke verst. Vi overlevde den turen her også. Det var en bæretappe på midten der som var kjedelig, ass. Men det får gå. Ja, det er gøy. Stille og rolig. Nå er vi slitne, så nå er det medvind. Det går ganske radig, faktisk. Ja, da har vi kommet hjem. Akkurat pakket ut av bilen og begynte å spyle Packraft, så begynner det å regne. Så det er bra. Men da har vi fått spilt og satt dem i bua til tørk, og så var det over. Jeg er ganske sliten i skuldre og arme, kjenner jeg, etter den der kavingen vi har gjort. Men det var moro. Jeg hadde lyst til den turen lenge, men stien da fra Søndre Krokvann og over til Grinneren og videre der, det, ja, det må vi se på. Vi fant ikke noe sti, men til slutt så fant vi skiløypa, men det var jo deretter myrete da. Men artig, lørdag til søndag. Jeg legger med et bilde av kartet oppi her, så ser dere hvor vi har gått, cirka. Så hvis dere har noen spørsmål eller kommentarer da, så sleng det ned i kommentarfeltet. Og så får dere ha en fortsatt fin august, så ses vi snart. Og så husk da, abonner og trykk liker og hele den pakka der, sånn at vi får opp noe på YouTube. Bla bla.